I fjor hadde jeg ganske mye druer fra de 18 sortene jeg har. Det greier seg jo kjempefint. I år skulle jeg ikke hatt noen ting, for jeg skal jo ned. Men her er det unntak. Jeg vet ikke hvor jeg skal ha ned, jeg. Og her kommer jo, jeg vet ikke om det var mansjursk aprikose, jeg. Jeg sitter her i bakgården og lurer på den der diskusjonen i Dagsnytt 18 i går. Kommer han unge jyplingen fra Høyre inn og vil selge Statoil? Selvsagt vil de det. For de skal mer til å bruke til skattelette med penger inn i oljefondet. Heldigvis så møter de han Bjarte Eide, som jeg mener er bedre enn Skar Støre, selv om han sikkert er EU-tilhenger han også. Men han satte heldigvis den jyplingen på plass, men det er jo ikke alle som oppfatter det sånt. Og noen har jeg sett det i høyre ekstreme, de er jo ute på nettet med en gang og kommenterer når han Bjarte Eide kommer, en kjempeduktig fyr. Han vil også at vi skal utbedre norsk vannkraft, sånn som jeg, en skikkelig kraftsosialist altså. Ikke disse her en pinglen som nå kom inn i Arbeiderpartiet og skal mobbe ut andre seriøse politikere. Men Statoil, det bør vi holde på norske hender. Og ikke selge ut mer enn vi har solgt ut. Det norske sekkosnaten gått av og til med kommunale kraftverk. Vi har spekulert med de. Selge ut, ikke arve sølle, men arve gullet vårt. Arne Jon Isaksen, professor på BI. Hvis du hører det, så får du ha meg unnskyld. Men husker du en gang jeg lærte deg om økonometri og hjalp deg om økonometri og identifikasjonsproblemet? Sammen med Knut Kjær, tidligere leder i oljefondet. Og han Bernt Økseldag, professor på økonomisk institutt, nei, på matematisk institutt på Innøy matematikk. Der jeg holdt foredrag fra hovedfagstudenter i matematikk om opsjonsprising. Dere vet ikke hvor mye dere kjenner finanser. Arne Jon Isaksen, du vil jo selge norske oljefelter på rot. Og i dag så ser dere hvor mye vi har fått ut av det oljefondet. Selv om det kunne vært sikkert for han valgte bedre, jeg vet ikke jeg. Hvilken risiko som har tatt. Nå har det kommet en hedgefondforvalter inn, og da skal vi jo bruke som modifisert sharp ratio, som mål på risikojustert avkastning. Du bruker vanlig sharp ratio på vanlig forvalterfond, men på hedgefond. For eksempel der jeg driver med hav- eller hedging, hedger mot ekstreme hendelser, så skal en bruke modifisert sharp ratio. Håper du bruker det tangen.